Ah, våren. Din ubarmerte jeg. På denne tiden av året sliter mange med pollenallergi. Problemet i år er at myndighetene ber deg holde deg hjemme om du utviser forkjølelseslignende symptomer på grunn av koronaviruspandemien. Så, hvordan vite forskjellen? Ifølge Verdens helseorganisasjon er hovedsymptomene på covid-19 feber, hoste og tungpustethet. Ifølge Folkehelseinstituttet, Legeforeningen og Astma- og Allergiforbundet er feber sjelden for pollen, mens hoste og tung pust forekommer bare i noen tilfeller. Har du derimot pollen, er du ofte velsignet med nysing, rennende og tett nese og rennende eller kløende øyne. Om vanlige behandlinger som antihistaminer, øyedråper eller nesespray hjelper mot plagene dine, da er det trolig pollen. Men hvis du er i den minste tvil og opplever tilleggssymptomer lik de for covid-19, så hold deg hjemme.